Hei sann, Prosjekt Squad. Dette er Prosjekt Erlend her. I dag we gonna watch Eliteserie. Høydepunkt, recap the match. Tromsø mot Haugesund. Så forrige kamp Tromsø slo Odd Grenland 2-1. Den klarte heldigvis bra. Nå litt grann a problem, because nå Vikingen vant kampene, og Brann vant sine kamper, som gjør at Tromsø må vinne for å fortsatt være litt med på medaljekamp. Og vinner det, så det opp til 60 poeng. Så vi møter jo Haugesund, som også del av situasjonen, kamp, viktig kamp for å unngå nedrykk. Så det blir et tøff, interessant kamp. Så sist gang TIL møtte, så TIL møtte Haugesund, så vant jo TIL 2-1 i Haugesund stadion. Så jeg håper at Tromsø gjør det samme igjen. Så spilt, og badeværet spilte i midnattsoldrakten, da en tiåring, Anders fra Slettelva skolen, som vant med konkurranse med det kuleste draktdesign, er midnattsoldrakt, som dere kan ta tid på TV og høydepunkt, se hvordan TIL tredjedraktet ser ut. Så det var det kuleste drakt. Og tilbake til skulle si at han, nå er i hvert fall spørsmålet om forsvinner Cissé, Gundersen, Kedare eller Westerlund. Så, men jeg tror og håper at Tromsø kan klare for lenge. Hvis ikke så må de hente spillere av forsterkninger og hente 5 nye forsvar og 4 nye spiss inn. Og så 2 eller 3 midtbanen, sånn at vi er solide. Men akkurat nok om det. Det tar TIL en av gangen. Vi må se hva som skjer når det er neste år. Ja, så når jeg tenker på det der tabellesituasjonen. Når jeg kan tenke meg om, så jeg vet jo Tromsø kan klare som Haugesund, men da må det være solide, sånn i forrige kamp mot Odd. Nå har det ikke vært vunnet hjemme siden par måneder siden, så det må starte å vinne nå. Hvis ikke, så blir det jo helt krise. Få bare kryss i fingrene at Tromsø klarer å slå Haugesund 2-1 og hale i land. Og sikre seg i lomma. Er du klar, folkens? Tid for Eliteserie. Tromsø mot Haugesund. Here we go. Overalt, samme faen. Der er Tromsø spiller midnattsordakt. Luksa awesome. Nå er vi i gang. Kom an, TIL! Nå skal vi ha seier! Tromsø kåler, men er klar i Haugesund. Faen. Prøv igjen, Tromsø! Kom an! Kom og skudd! Shit, det er redde Selvik Kivert Haugesund. Bra forsøk, Tromsø. Men tanken er god, så men jeg er sikker på TIL prøver igjen. Det er bare å holde bra trøkk og god kontroll på midtbanen, og så inside the edge of the box. Og så viktig er det ikke så hvor stor avstander, for ellers så går det gærlig. Så det er å være litt smartere, være kreativ når man skal forsvare godt og angrep. Men so far so good. Så da bare fortsette å krige, Tromsø. Ja, TIL! Utsolgt stadion. Det er jo fantastisk. Gå av, Tromsø! Ærlig på en boske, men Selvige fanger ballen enkelt. For kontroll Haugesund og Kima. Prøv igjen! Jo, fanger ballen. Herlig. Tromsø! Ikke helt. Skal se. Men da Tromsø får ballen tilbake. Ja, ærlig til da, Nordås. Skåring! Nei! Og så redder Selvik. Fuck! Vi får corner. Inn i feltet! Herlig bra passning. Og så redder Nordås, men der redder Selvik.
Håper at de får en scoring fra corner, for det må skje nå. Hvis ikke så må vi prøve igjen for pause eller andre. Men der klarer vi. Tromsø har corner. Da alle mann på dekk. Der, ja. Sisse! Viva la Sisse! Franskmannen sender gutta til himmels. Og supportera. Nydelig! Første scoring siden 2022, da Tromsø vant 2-1 mot HamKam. Og det der endelig scoret til Sisse igjen. Nydelig, gutta. Fortsett å jakte på den neste scoring, Tromsø. Så tar vi dette her. Sisse! Sisse! Pause. Bra, Tromsø. Bare fortsett å gønne på i andre gang, så sikrer vi seier. Andre gang er i gang. Faen, nå kommer jeg ikke sånn. Marker om da! Bra, Jostein. Se. Sløv ta til, men... Faen, jeg trodde til av ballen, men jeg har ikke sånn rappet ball fra til at... Heldigvis så kom ikke Haugesund på sjanse igjen nå. Men det er viktig i hvert fall for å holde inn med Haugesund hvis de prøver å gå for counter-attack. Rappe ballen, gå for angrep, og så prøver vi å score mål. Økte tone, det er det Tromsø må gjøre. That's the key to the game. Use your head, boys! Skal vi se. Her kommer en tid angrep. Hva er noe av oss ufor det? Kontroll. Ja. Gå litt tilbake, men... Det er kanskje greit, men... Det er bra. Nå ser jeg. Hvis vi klarer å få til Vesterlund. Der ja. Båtskudd. Ja da! Yes! 2-0! Danske dynamit! Øken din 2-0! Herlig bra, Vesterlund! Åh, herlig bra landpasset til Vestlund. Og så treffer... Og så skårte Tromsø-spillet rett i mål via Haugesund-spillet. Men vi tar det. Stang inn! Perfekt timing til å øke til 2-0. Herlig jubelbøle Vestlund. Nå kommer Haugesund-corner. Marker dem! Men heldigvis så er jo ikke så spillet bare offside. Det er en warning shot. Tromsø, pay attention, fools. Må ikke la Haugesund prøve å komme tilbake til kamp. Øy og til! Vi har tro på det, gutta. Det er jo ikke fris, bare Haugesund, fool. Du blad egne mein. Kan faktisk gjøre Malik til Joffa gjort. Ikke en dritt. Der ja. Nydelig bra passning av Dodsen til Vestlund. Passning. Nei! Mulig kanskje burde gå på skudd igjen, eller senter ærlig igjen. Fuck sake. Men da, angrepet var bra, men det siste angrepet på målfeltet, det må justeres. Men det er sikkert vi jobber med på treningen, det er sikkert. Jeg likte det her at hvordan man Tromsø klarer å finne timing og sentre edger og bak, så når det er på langsida, prøver å holde bondsalinen og så gønne på. Det er det jeg likte best. Andre gang er det datt litt, men ellers har Tromsø spilt greit. Og suverent. Men nå kommer jeg ikke så angrepp.
Det tar du, Malik. Åh, shit. Nei! Faen! Sorry, Diarre, jeg skårte. Åh, det var målet passet Martin Samuelsen som hedda til Sorry. Klinket ball etter målet under tverlig her etter mål. Åh, faen, det der skulle jo... Det der skulle jo gå på, Anders. Nå, Kedare. Faen, Kedare, det der burde du ta. Kloss, man gjør. Og det der burde jo Anders og Susie ha tatt seg av. Why? Kom an, Jostein. Sløv til forsvaret og midtbanen. Troms i angrep. Nei! Prøv igjen! Fuck's sake! Son of a bitch! Og så redd av det. Haugs og keeperen. To skuddforsøk fra Tromsø. Til. Heia til. Heia til. Ja, bra angrep av Tromsø. Kunne ha pirket på han etter vann, men det ble ikke noe av. Tromsø går ned. Får vi kanskje 3-1, eller? Nei, faen. Det er klarhet til Haugs. Se. Tromsø beholder ballen i rom. Åh, nydelig, lille. Legge. Ah, svak skudd. Der ja. Tromsø rammer ball. Senter. Nei, søren. Nei, faen, det var ikke en fris på det. Mai! Ja, det var skor, men det er svære offside. Fuck! Offside my ass! Ja, det var offside dessverre. Men la livet. Fuck! Åh, shit, her kommer Augusten. Nei, du må ikke lade meg i mål! Nei! Åh, holy shit! Åh, stolper rett ut. Herre, hvis dere hadde gått, da hadde de mistet ledelsen. Det er viktig å beholde ledelsen sånn at vi sikrer seier. Hei! Det er jo klart pis, bare kønt! Hva faen er det som er å gå på tur med Kedare da, Bertelsen? Bastard! Fuck off! Yes! Ja da! Der er kampen er slutt. Tromsø 2, Haugesund 1. Tromsø vinner den kampen. Ja, første gang var jo et knallbra angrep. Så andre gang var jo et sløp. Og så Kedare glemte å markere den. Det var helt idiotisk. Og det der burde jo Jostein Gunnarsen og Susie pay attention. Så Anders er jo en som var ikke i nærheten. Men det burde jo Jostein og Susie ha tatt seg av. Come on. Ja, også, men ellers så Tromsø spiller litt bra i andre gang i hvert fall. Selv om det var litt skummelt på slutten, at det var 87 minutter, at de har prøvd å drible forbi Jakob Høgaard, men Høgaard kom med feberedning og slå ballene lenger bort. Sånn at ikke Haugsund prøver å gå på scoring, og det var flaks at det er skudde Haugsund ikke går etter målstangen, og så heldigvis det var stang ut. Hvis han hadde gått inn, da er jo krise i hvert fall, og så derfor var det viktig at vi går for seier, sånn at vi er fortsatt nummer 3, og så håper jeg at Tromsø blir avsluttet med gode marginer med å slå Vålerenga. Så Tromsø har 1 week to prepare to next game. Så dette kommer bli et tøff kamp. Men Tromsø er klar og til å sikre seier med å gå til Europa med å slå Vålerenga.
Så jeg håper kryssfingeren at Tromsø klarer det. Men denne kampen var helt suverent. Endelig var hjemmeseier. Så Sissé skårte, og så skårte Vesterlund. Knallbra. Mitt barn forsvar i andre var litt, ja, litt guffa, men de har gjort det bra jobben, så jeg får give forsvaret med steg som noen midtbanetabbe. Well, så nå kan jeg bare slappe av og nyte seier i kveld. Håper du likte videoen, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Seieren er vår! Overalt samme faen! Mitt hjerte slår for tid! Øy og tid!